I messed up the night. I lost another fight. Lost to myself, but I'll just start again. I keep falling down. I keep on hitting the ground. I always get up now to see what's next. Birds don't just fly, they fall down and get up. Nobody learns without getting it wrong. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I won't give up. No, I won't give in till I reach the end. And then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. Hmm? Try everything. Wow! Kommer til William? Ja. Tør du det? Kommer til William? Ja. Og hva? Er du også løve? Wow! Ja. Kan du si løve? Jeg sitter i bussen. Hva? Sitter i bussen? Jeg tror ikke de har fått lov å gå inn med cabin. Og buss! Nei, det kan jeg godt høre. Buss! Hallo! Ja! Ah, det er ikke godt! Telle hele veien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 19. Nei, 15. 15, 16.
Du må fortelle kamera. Ikke hopp under, for da finner du bare... Du må fortelle kamera. Hvem er din beste venn? Pappa og mamma. Er pappa Williams beste venn? Jeg vil se. Hva heter pappa? Jeg vil se på den kamera. Du ser jo på kamera. Nei. Jo, se på kamera. Du ser på kamera da. Nei, jeg vil se på bildet. Ja, etterpå skal du få se når William hopper. Men da må du først si hva pappa heter. Nei. Pappa heter? Ta det for jo, William, ellers så bare hoster du. Ta du. Han heter Bulle. Ja. Og hun heter? Han heter Julia. Ikke han. Hun. Hun heter Julia. Ja. Må du danse? Pass, William, ikke sånn. Dans. William, ikke sånn. Pirelli. Jeg er våken. Kan du si du er våken? Jeg er våken. Jeg blir helt løp. Det tror jeg er veldig vanlig. Ja. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end and then I'll start again. No, I won't believe, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end and then I'll start again. No, I won't believe, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. Try everything. Try everything. Try everything. Look how far you've come, you've filled your heart with love. Maybe you've done enough, take a deep breath. Don't beat yourself up, don't need to run so fast. Sometimes we come last, but we did our best. I won't give up, no, I won't give in until I reach the end, and then I'll start again. No, I won't believe, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till
I've reached the end, and I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I'll keep on making those new mistakes. I'll keep on making them every day. Those new mistakes. Man må vente nede. Kom igjen, Anna. Try everything. Okay. Ja, men de har stoppet. Det er det jeg tenkte skulle foreslå deg kort fra. Nei, for ikke sånn. Det er det jeg har barn. Woo! Yeah! Er det står der? Ja. Ja, William, ja, men da får du gå og gi den til William, du da. Du er jo William. Ja. Er det han som er William? Ja, se der. Song as we go along, walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman, then pretend that he is little around. Nå regner slær imot deg der du går, og når du ikke vet i arme ro,
Da vil jeg holde deg i tusen år, fordi jeg elsker deg. Når alle natt og stjerner viser seg, jeg klarer ikke å ta denne bakken! Og ingen er der for å trøste deg, da vil du alltid ha en heim som meg, fordi jeg elsker deg. Jeg vet du ikke har bestemt deg, men jeg lar deg ta den tid du vil, for jeg forsto helt fra begynnelsen det er som meg du hører til. Jeg offrer hørsel eller syn for deg. Jeg kryp naken gjennom byen for deg. Ingen kraft på jordet kan hindre meg, fordi jeg elsker deg. Stormen over åpent hav, og gjennom sorg sin mørke skog, framtidas vind vil blåse himmelen klar. Alt skal bli mye bedre enn du tror. Jeg vil se deg lykkelig, sjå deg glad, gi deg alt det som du. Hva er det? Hva er det som helst trekke lodd? Hvem skal trekke lodd om? Hvem som skal begynne? Kan jeg få første? Hvem skal trekke lodd om? Hvem skal trekke lodd om, William? Oh.
Ta den i hånden, William. Ta den i hånden. Jeg ligger i om Fortell meg, gutter.
Hvor dere skal hen? Til sykehuset. Og der skal? Vi henter mamma. Hva sier du, Max? Hent babyen og mamma. Ja, det er helt sant. Hva som er det nå? Nei! Mamma, hallo! Vi skal opp med. Hva er på skinn da? Litt rød, hva er på klort seg selv, så lange neiler. Og så litt flekker. Ok, ok. Og Simma. Det er ikke så god melk. Det er det blir melk du får hjemme. Nei. I kjøleskapet. Nei, det er ikke dykke. Hei. Hvis dere begynner sånn, så er det ingen som får lov. Ustakkere skal ikke bli skadelige av dere tullet. Ja, men... Nå er det min tur! Der kommer bil! Nå er det min tur! Max, nå er det din tur. Nå må du slippe, Max. Jeg vil ta bil! Takk for meg.
Hei, bra, Ståle! Kom opp! Kom opp! Hei, bra, Ståle! Kom opp! Kom opp! Litt langt ut, kom. Ja. Hurra for gull, gutten vår! Se! Var det tungt? Ja. Gry ler av. Sjekk der. Sjekk der. Vi tar stu mer. Vi tar stu mer. Har ikke mer av katta. Kan vi ta stu lammesyn på ikke? Han er ikke. Bow, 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 bow.
Hva er dere skal hen? Det er tennisball. Kan dere spille tennis? Ja. Begge to? Ja. Nei. Jo, jeg kan! Jeg kan vise deg. Jeg skulle hatt det fotoapparatet. Det har jeg ikke med. Er det sånn du gjør? En, to, tre. William, ikke lukk øynene. Nå skal du inn på stadion som tilskuer. Kanskje neste gang så går du over her som spiller. Jeg tror ikke jeg går over her. Å nei, for da har du en egen inngang. Ja. Det var bedre. Vi må filme han der. Han er jo en kjendis. Legg denne videoen ut på YouTube. Nå har jeg blitt proffen. Max, sätt dig ner en gång. Thank you.
Her kommer William! Hey! Her kommer kapten der! Du knytter den opp der? Ja. Ja? Det går an. Ja. Det var en mot pappa på håndbak. Ikke gå så langt ned i vannet. Du kan bli våte. Pappa. Og du kan dette ned i. Pappa. Ja. Jeg tror kappen er forsvunnet. Hvis den er forsvunnet. Under bilen. Så han må ned der. Hæ? Så fint du sang. Jeg ser ikke noe i tallet. Skal du synge igjen? Nei, jeg skal
synge julen. Ok. Woo! Oi, oi, oi. Vi feirer min bursdag selv. Hvor er rakettene henne? Fyrverkeri. Du fyller 20. juli. Hvor er henne? Du fyller 20. juli. Ja, William! Det var den vi sto og så ventet på, men så måtte vi bare gå. Ta den. Han skal rett i bånden. Er det fisk? Det er kryss. Det er glatt. Det er fint. Hæ? Ja, det gjør jeg. In this world of color, the brightest picture is plugged right into your wall. Hei. Jeg skal ta flere. 1, 2, 3. Bare se frem. 1, 2, 3. La meg sjekke om de er klare. Ja, precis. Nei. Ja.
Of the moment people dance and sing, we're just one big family. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar, this time I ain't gonna run away. Cause I'm lost in killing, ain't no show, cause I keep on coming back for more. No, no, no. Hei, Villa med Reikur. Sant, Villa? Ja, det er. Jeg er stygge.